Hei, nå er du altså på besøk i smia mi. Nå har jeg i halvandet år drevet og smidd på gamlemåten. Her ser du ovnen min, og her ser du ambolten min, og her driver jeg og smir og lager ting i jern. Verdens særeste hobby, jeg skjønner det. Jeg kjenner ingen andre som driver med det omtrent. Men det er veldig, veldig gøy. Helt tilfellig at jeg begynte med det. Og hvor lenge må han på en måte holde på før han kan kalle seg en smed? Hvor lenge må jeg stå her inne, og hvor mange ting må jeg lage før jeg får lov til å kalle meg liksom en ordentlig smed? Ikke en profesjonell smed, men en smed som kan ting. Og det synes jeg var litt sånn vanskelig. Er det greit å si at jeg er flink til dette? Når er jeg flink nok? Når er det bra nok? Og det her synes jeg er litt sånn snodig, men jeg tror at jeg er tålig flink. Kanskje kjenner du deg igjen i forhold til, ja, jeg er flink i fotball for eksempel. Jeg er faktisk nok så flink. Tør du å si det når folk spør deg, er du god til dette? Da er det veldig deilig med folk som kan svare, ja, jeg er flink til det. Men de fleste av dere tenker liksom, nei, jeg er ikke noe særlig, og jeg er ikke litt sånn, jeg vet ikke om jeg er så flink egentlig. Vi svarer ofte det, for vi vil ikke være sånne der selvgode, cocky folk som bare hiver rundt dere. I den taleserien her så snakker vi om talent. Vi snakker om de gavene som Gud har gitt dere, de tingene som gjør at vi har et talent, noe vi er flinke til. I dag så skal jeg snakke om å gi det beste. Gi det beste som vi har. Og for at vi skal gi det beste, så må vi først forstå at det er noe som er best. Det er noe som er bra. Det er noe som jeg er god til, og det kan jeg gi videre. Det betyr ikke at ikke du har noen som er bedre enn deg, men dette er det du er best til. De færreste av dere blir best. Det er veldig få som ser dette her som kommer til å bli verdensmester i noe. Og kanskje det er det vi må legge litt vekk når vi snakker om å være best, eller snakker om å være god. For vi måler ikke hele tiden med alle de andre som sier at de er bedre, derfor er ikke jeg best. Men spørsmålet er jo hvordan kan du være best der du er best, og tørre å si og se at det jeg har fått her, det jeg har lært meg her, det er bra. Det er en superbra historie i Bibelen om David. Han ble senere konge, kong David, og en også kjent person i Bibelen. Kanskje har du hørt om han. Og han hadde en hel haug med brødre, og han var den yngste. De andre var bedre, de andre var best. Og han var liksom den yngste. Og så er det en konge i Israel på den tiden der som heter kong Saul. Og kong Saul, han begynner bra og ender dårlig. Så i starten så er det på en måte Israel-folket vil ha en konge, og de vil på en måte at landet skal være sånn som alle de andre landene rundt seg. Gud advarer dem og sier at det er ikke sikkert det er så bra for en mann å ha så mye makt, men de ender opp med å få sin konge. Det er bra i starten, nå begynner det å gå dårlig. Og da kommer David på banen. Det er en profet som allerede har sagt at han kommer til å bli den nye kongen, men det er enda en del fram i tid. Man kommer til å bli det en eller annen dag. Og nå møter vi en ung David, og vi møter en konge, kong Saul, som begynner å få noen issues, noen psykiske problemer. Han begynner å bli plaget av en ånd, stender i Bibelen. Det er en kraft utenfor, en makt utenfor. Det er noe som plager han, og som gjør at han ikke fungerer. Og så skal du høre hvordan de møter denne problemstillingen i Bibelen. Og det her er interessant. Her stender i 1. Samuels bok, og i det 16. kapittelet, så stender sånn, fra vers 18. En av de unge mennene sa, altså en av de som tjente hos kong Saul, en av de unge mennene sa, «Jeg har sett en sønn av Isai fra Betlehem som kan spille på harpe.» For det at de hadde en tanke om at denne her problemet til Saul, det kunne bli roet ned hvis noen kunne komme inn og lage god stemning og spille på harpe og lage liksom, gjøre det litt sånn rolig. Og her ser de det altså. «Jeg har sett en sønn av Isai fra Betlehem som kan spille. Han er en modig og djerv kriger.» Han snakker forstandig og har et godt utseende, og Herren er med ham. Så sendte Saul bud til Isai, altså det var faren, og sa, «Send hit til meg din sønn David, han som gjeter småfe.» For det var det David drev med. Han var egentlig ute på markene og passet på sauene. Da tok Isai et esel, lesset det med brød, en skinnsekk med vin og et kje, og han sendte det med sin sønn David til Saul. Slik kom David til Saul og begynte i tjeneste hos ham. Saul ble meget glad i ham og gjorde ham til sin våpenbærer. Og det er nok så stor ære å ha. Han var helt kloss oppe med kongen. Han sendte bud til Isai og sa,
La David få bli i min tjeneste, for jeg synes godt om ham. Når sånn ond ånd fra Gud kom over Saul, tok David fram harpen og spilte på den. Og Saul fikk lindring. Det ble bedre med ham, og den onde ånden forlot ham. Det er kanskje en litt sånn rar bibelhistorie dette her, men jeg synes han er superbra, og jeg synes han er egentlig veldig viktig. For det at av og til så har vi en tanke i kirke, og i sånn, av og til så snakker vi om det og forkynner sånn at å være en kristen, det er å være avhengig av Jesus, det er å tro på det Jesus har gjort på korset, og du er en synder, du er dårlig, du strekker ikke til, men Jesus strekker til. Derfor så kan vi ta imot han, og så blir det bra. Og det er helt sant. Sånn er det. Vi er ikke Gud, og Gud er større. Han er hellig, han er bedre. Heldigvis. Jeg orker ikke å følge en Gud som er helt menneskelig og dårlig og svag. Nei, nei, nei. Gud er stor, han er hellig, han er superbra. Og derfor så trenger vi Jesus for at vi kan få både tilgivelse, og at vi kan bli renset, og at vi kan bli gjort lik Jesus. Og det skjer på korset og i hans oppstandelse. Det er superbra. Det vi av og til gjør som er problemet, det er at vi går videre på den tanken. Du er ubrukelig. Du er en synder. Du kan ingenting. Du strekker ikke til. Og på en måte er jo det rett i forhold til synder vår, og på en måte mye av det her grumset som ligger bonde hos dere. Men Bibelen sier at den som er i Kristus, ser, han er en ny skapning. Altså, tror vi på Jesus, så forandrer han dette. Og han gir oss noe nytt. Vi trenger ikke lenger å gå rundt og tenke at vi er verdens dårligste. Nei, vi blir nye. Og i tillegg så vil Gud gi dere noe. Han vil gi dere gave, utrustning, talenter. Han vil at det skal vokse fram ting i dere som vi kan bruke. Og så er Gud logisk. Han spiller ofte på de tingene som vi allerede er gode på. Ting som vi allerede mestrer, som vi er flinke til. Gud bruker de dårlige tingene for å vise sin storhet. Og så bruker han de gode tingene for å vise sin storhet. Han bruker alt. Og derfor er det dumt hvis vi får en tanke om at vi er helt ubrukelige. Vi har talentet, og vi har noe som er bra, noe som er best med oss. Og det har Gud lyst til å bruke. Dette er interessant i denne historien her i Bibelen. Av og til så kan vi nesten fremstille alle bibelske personer som at de er helt ubrukelige. Heldigvis kunne Gud bruke det allikevel. Og Gud kan bruke alle mennesker, så ja, han er ikke avhengig av at vi er superfolk. Men her ser vi altså en historie om en gutt som er flink til å spille på harpe. Gud er med han. Hva var det stod for noe her? Han kan spille. Han er en modig og djerv kriger. Han snakker forstandig og har et godt utseende. Og Herren er med han. Litt av et opplegg. Tenk alt dette her hadde David på seg. Så flink var han. Hvordan blir du flink til å spille harpe? Selvfølgelig Gud kan gjøre et under. Bang! Og så kan du det, ikke sant? Men stort sett så handler det om å spille et instrument om øving, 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 øving. Og når du er ferdig med å øve, så er det mer øving. Ja, det må være et talent i bunnen, og så bygger vi på det, og så blir vi flinkere. Her blir det beskrevet en mann som er både smart og vakker og flink og alt mulig. Og derfor ble han valgt til den tjenesten og dratt inn på slottet, og der får han lov til å være med og tjene. Senere så ser vi at han skal møte Goliat, det er den store kjempen i fienden sin her. Og han tar en slynge, og så legger han en stein i slynga, og så hiver han, og så dreper han. Og så vinner de krigen, i stedet for to herrer må stå og krasje mot hverandre, så vinner israelitterne krigen på den måten. Først måtte han komme til slottet. Og det gjør han med å trene på denne fancy harpa si. Trene, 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 trene. Så mye at det går rykte om at det er en harpespiller som er kjempeflink. Det blir utgangspunktet. Hans talent blir utgangspunktet for å komme til kongen. Der får han se problematikken med herren, med krigen og med Goliat. Og så går han ut og møter han med slynga si og dreper han. Og det var ikke første gangen. Neida, det stender at han hadde øvd på dette. Han hadde trent på det. Vi tenker ofte at slynga som lignes den her sprettet, ikke sant? Det var en del av herren. De hadde egne. De hadde liksom de med spyd, og de med sverd, og de med buer, og de med slynga. Å få en svær stein i skallen på 100 meters hold, det gjør du bare en gang. Så han var en kriger. Han hadde trent og trent. Han var kjempegod på denne slynga. Og det gjør igjen at han kan ta Goliat, den store kjempen. Talentet vårt er noe som Gud har gitt i oss. Vi er skapt til å ligne Jesus. Han kunne alt. Så vi har ting som er bra. Vi har ting i oss som fungerer.
Ja, vi har noe som er dårlig. Det trenger tilgivelse, gjenopprettelse. Det er Jesus ordner for alle vi som tror. Og så har han gitt dere talentet. Han har satt dere til å vokse. Og hvis vi skal følge Jesus, så handler det om å være ærlig på det vi er svage på, og gi vårt beste tilbake til han. Ikke å bli verdensmester og tro ned at vi skal eie alt og være superflinke. Nei, nei, nei. Men å gi vårt beste til Gud, da blir han æret. Da blir han tilbedt. Tenk David, som hadde trent og øvd på harpe og slynge, og hadde et godt rykte på seg. Han var flink! Det er starten hans inn i alt dette. Er det ikke fantastisk? Du kan få lov til å bruke dine talenter. Du kan få lov til å være flink. Du kan få lov til å øve. Du kan få lov til å ha interesse. Du kan få lov til å vokse. Du kan få lov til å bruke ditt beste. Du trenger ikke å være en liten taber. Du kan få lov til å være god. Og Jesus har lyst til å bruke de tingene. Samtidig så trenger vi ikke å stresse med at vi skal være best. Vi skal gi vårt beste. Og når vi gjør det, så kan store ting skje. David, etter dette, så blir han konge. Han må ha noen runder, krig og alt mulig, men han blir konge. Og utgangspunktet er det han er best i. Utgangspunktet er det han er øvd på. Så, her inne i smia, jeg skal fortsette å øve. Jeg skal fortsette å slå på det her varme hjernet og bli flinkere og flinkere. Og kanskje skal jeg få lov til å kalle meg selv smed. Og kanskje skal du få lov til å kalle deg flink. Enten om det er til å synge, eller til å spille, eller til å vise nestekjærlighet, eller til å gjøre et eller annet. For vi er skapt med talentet. Vi er skapt til å være både svage og flinke. Og når Gud får lov til å komme inn i det, så kan store ting skje. Gi Gud ditt beste. Amen.